En applaus, folkens! Han fortjener det! Gratulerer med kanonløp, unge mann! Så kommer nummer 61 inn. 61, Fredrik Lomstrud, Stenersen fra Oppegård. Klar toer. Bra innsats! Herlig skirenn, under herlige premisser og flott vær. Gode vafler også. Og så kommer rennens siste deltaker. Det var... Så har vi jo... Så er det jo... Det er jo fire klasser. Er han der? Ja, Håkan. Greit. Ja, jeg er på film.